Ja, det er klart. Det er vi klart. Vi har kommet til Tjernet. Vi står på Myllavannet. Det er 8 på morgenen. We set adrift in search of fact. It seems indeed life is abstract. Several years with one thing sun. Ja, det er første vann hun har gjort. Myllavannet. Så da er det å få på seg skotøy. Vi kan vandre videre til Trantjern. At nå bader vi i den der lille gjørmepytten Trantjern. Hvis du ser bak der, så ser du, der har vi skiltet og brygga. Da har vi vaset gjennom myra. Da har vi nappekatten der ute. Det er lunsjtid. Det er Vegard, driver å ta på seg litt tørt. Vi har fått på flisen. Se, tørt og tørt. Nei! Jo. Oi, oi. Ja, det er kjedelig. Skarvvannet. Skarvvannet? Hvor langt er det, Lars? Ikke vet jeg. Ikke ærlig. Nei, det er jo sammenhengende vann da, med buvannet og videre nedover her, så det er ganske langt sammenhengende strekk vi skal holde oss på. Hvor langt vi kommer innover her? Der har vi da skarvvannet. Nå skal vi til buvannet. Er det mulig? Du først. Det vi har fanget på turen. Selvgangen. Ja. Da blir du hovedgang. Ja. Spesielt når vi skulle over kanten hos han, da var det helt halvdekket på hele vannet. Så vi er veldig fornøyde. Nytt vann, nye muligheter her igjen. Regnværet har slått inn. Kommer akkurat nå. På våtdrakt. 3 kilometer første økt.
store Sandhagen, ja. 07.45 klokken faktisk. Ja. Da har vi svømt store Sandhagen. Hvor langt? 5 kilometer akkurat. 5 kilometer. Det mine målinger. Ja, etter GPS-en til Vegard. Nå klokka 8:50 lørdag morgen. Regner det jævlig? Ja, i hvert begynner det å regne, så kjenner vi må ha litt mer energiborer i kroppen før vi rusler ned til Hakloa for neste. Ja. Og så satser vi på lunsj ved Kikkut. Ja, da har vi kommet til Kikkut. Det var en 10.40 klokken faktisk. Det har vært en hektisk innsats så langt, så nå ser vi frem til mat. Jeg er fornøyd også. Det ble langt og lengre enn langt, men vi klarte det.